Jeg har alltid hørt at det skal være så ille å bli gammel. Jeg vet ikke helt. Inntil nylig syntes jeg i grunnen at det gikk ganske greit. Med vannlatningen er det riktig nok så som så, og syn er heller ikke hva det var. Men tatt i betraktning hva andre har å slepe på, har jeg ingen grunn til å beklage meg. Jeg har ben som en yngling, og ikke er det noe i veien med øverste etasje heller. Det tror jeg jeg tør si. Etter at min kone døde og barna utviklet en heller sporadisk interesse for mitt selskap, har jeg stort sett holdt meg for meg selv. Det hender jeg tar meg en liten tur på Bjerkebanen, men det er liksom ikke det samme som før. Det har blitt for mye penger og for lite hest. Tre dager i uken spiser jeg middag nede på eldresenteret. Ellers går det mye i brød. Jeg har alltid vært glad i brød, så det gjør meg ingenting å hoppe bukk over det varme måltidet på fire av ukens dager. Jeg har gode tenner. Men så var det en dag. En fredag i slutten av oktober. Jeg hadde vært nede på senteret og spist fersk torsk. Vel hjemme måtte jeg over ende på divanen en times tid. Slik er det jo med fersk torsk, den virker nærmest bedøvende. Da jeg våknet, hadde det begynt å mørkne, og jeg følte meg litt urolig. Disse bølgene av uro kommer og går med jevne mellomrom, så jeg la ikke særlig brett på det. Jeg pleier å ligge eller sitte helt stille til det går over. Jeg har hatt det slik siden jeg var ganske ung mann og har for lengst vennet meg til det. Jeg lå altså helt stille på divanen. Da var det at jeg syntes jeg hørte en lyd. Rettere sagt, en lyd som brøt med de sedvanlige. Steg i trappen, bilene som drev forbi i gaten utenfor, eller rop og latter fra barna i bakgården. Den lyden jeg mente å ha hørt hadde vært annerledes. Hvis jeg da altså hadde hørt den. Jeg var ikke riktig sikker. Jeg var ennå ikke helt bevisst, og det hender jeg våkner med ekkoet av en drøm i ørene, og på den måten bedrar meg selv. Likevel mente jeg å ha hørt noen krølle sammen et stykke papir. Og det stemte jo dårlig overens med det faktum at jeg lever alene i leiligheten min. Jeg har bodd her for meg selv i nesten 8 år. Likevel sto jeg opp og undersøkte de tre rommene nøye. Det er pussig hvor barnslige selv eldre mennesker kan være av og til. Jeg tittet til og med i klesskapet på soverommet. Nå skulle barna dine ha sett deg, tenkte jeg. Tulle rundt som en guttunge som er alene hjemme for første gang.